Fem på presenteres av bedriftslån og kassekredit fra Aprila Bank. Adeline. Hei, du, det Jonsen fra juridisk avdeling I Biltilsynet. Ja, hei. Du står oppført som eier på en buss. Ja. Det kanskje en rusebuss dette her? Det en rusebuss, ja. Og jeg regner med at du kjenner til de heftelsene som hviler på den? Nei. I forhold til Brønnøysundregisteren og sånt, eller? Nei, dette ikke økonomiske heftelser, men det en tidligere eier som har en promilledom på seg. Har det noe å si for oss? Det har det, for vedkommende har flyttet utenlands. Ok. Og da følger den promilledommen som en heftelse med kjøretøyet. Vil jeg si at jeg har en promilledom? Riktig. Men hæ, hvorfor det? Du hjemmelshaver I denne bussen nå, og dermed så du også ansvarlig for soning av denne promilledommen. Men hva skal jeg gjøre? Du må jo da zone I 3 uker. Nei. Jo. Men nei, det kan jeg jo ikke. Det jo bare tull. Ja, så du skulle ha møtt ved Bredtvet kvinnefengsel I dag, klokka 6. Jeg kan ikke sitte og zone 3 uker for noen andre har gjort. Ja, men altså, du får jo den bussen veldig billig, så vidt jeg ser ut fra disse papirene. Jeg fikk den for 60 000. 60 000 pluss 3 uker zoning jo ganske billig for en buss. Jo, ikke pluss 3 uker zoning. Jeg kan ikke sitte 3 uker I fengsel for noe jeg ikke har gjort. Får jeg ting på rullebladet for dette her også, eller? Ja, det jo en promilledom. Jeg har jo aldri kjørt bil en gang. Har du ikke? Nei, jeg har ikke lappen. Men du må jo uansett, så må jo du henvende deg nå til Bredtvet kvinnefengsel, og så må du starte soningen der sånn med en gang. Nei, jeg kan ikke det. Jeg går på skole. Ja, da må du ta med bøkene dit, da. Nei, jeg kan ikke dette her. Forstår du ikke at dette noe jeg ikke kan? Jeg får en telefon den dagen jeg liksom skal være I fengsel. Jeg har aldri hørt om denne saken I det hele tatt. Dette helt umulig. Det skjønner du også. Du kan ikke bare sette meg I fengsel sånn plutselig. Jeg skjønner jo at du blir veldig opprørt over dette her. Jeg kjempeopprørt. Jeg kan ikke vinde fengsel og eksamene. Jeg har alt. Ja. Anine? Ja? Ja, det beste hadde kanskje vært om det bare var tull og tøys alt sammen. Det det bare tull og tøys. Altså, det kunne jo hende at du bare har gått 5 på. Har du lurt meg? Og at sjåføren deres, Kenneth, kanskje har tipset P4. Åh, du kødde deg. Jeg holdt på å dø nå. Herregud. Anine? Ja? Går det bra med deg, eller? Nei, det går bra nå, går det bra. Du sikker på det, eller? Vet du hva, det det sykeste jeg har vært for hele mitt liv. Jeg satt det selv med og griner og alt. Huff da. Nei, det her var gøy. Ja, da føler vi oss veldig slemme her. Nei, det her var veldig gøy. Ja. Det var skikkelig morsomt. Ja, har dere noe å spille på anlegget russebussen? Ja, det her skal jeg fortelle til alle jeg kjenner oss. Men du, ja. Ha en ordentlig fin russetid og skikkelakke da. Ja, tusen takk, skikkelakke.